Hei! I denne instruksjonsvideoen ser vi nærmere på hvordan man kan korrigere notasjonen av en minifil. Det er ofte flere måter å notere en bestemt rytme på, og du må sjekke om MuseScore noterer på en måte som er i tråd med god notasjonspraksis. La oss for eksempel se på tredje takt i vokalstemmen. Hvis en tone klinger over tredje pulsslag i takten, skal den noteres som to sammenbundne noter, slik. Da kan vi se hvor tredje pulsslag er, og lettere relatere notens rytmiske plassering i forhold til pulsen. Det gjør det lettere å lese noten. I MuseScore er imidlertid tredje takt notert på følgende måte. Det er for så vidt riktig, men tredje pulsslag vises ikke, og det blir vanskeligere å lese rytmen. Det bør vi endre på. Velg tredje note i tredje takt. Og endre noteverdien til åttendel med 4-tasten. Aktiver skrivemodus med N-tasten. Flytt markøren til høyre med pil høyre-tasten. Velg noteverdi fjerdedel med 5-tasten. Og sett inn en E med E-tasten. Avslutt skrivemodus med Escape-tasten. Flytt markøren tilbake til åttendelen med pil venstre-tasten. Og lag bindebue med pluss-tasten. I femte takt i vokalen har vi akkurat det samme. La oss derfor kopiere tredje takt til femte takt. Jeg velger tredje takt. Jeg legger den på utklippstavla med Ctrl-C. Går til femte takt. Velger femte takt. Og limer inn med Ctrl-V. Sånn. Det samme oppstår for så vidt i takt 21 i leadgitar. Takt 18, 19, 20, 21, leadgitar her. Her har vi flere toner samtidig, og det fikser vi på følgende måte. Velg øverste tone i tredje tone, og endre noteverdien til åttendel med 4-tasten. Flytt markøren til høyre med pil høyre-tasten. Velg noteverdi halvnote med 6-tasten. Velg noteverdi, sett inn en E med E-tasten. Og så legger vi til en kvart under med Shift 4. Og en ters under med Shift 3. Og en ters til med Shift 3. Avslutt skrivemodus med Escape-tasten. Og flytt markøren tilbake til åttendelen foran med pil venstre-tasten. Så lager vi bindebue med pluss-tasten. Sånn. Mange av notene i bassstemmen er notert utenfor notelinjene. Så la oss bruke en annen nøkkel for bassen, slik at de fleste notene havner innenfor notelinjene. Gå til starten av noten med Home-tasten. Åpne nøkkelpaletten her. Ta tak i F, nøkkel ottava basso, som er den her, og slipp den over nøkkelen til basssystemet, slik. For å forenkle notebildet litt for bassen, så bør vi bruke punktering i stedet for alle overbindingene. Da blir det enklere å lese noten. Velg første note i første takt, og lag punktering med punktumtasten. Så bruker vi pil høyre-tasten for å velge neste overbundne note, og lage punktering med punktumtasten. Ja, nå gjør ikke jeg det for resten av noten. Du skjønner sikkert poenget. I tiende takt i bassstemmen, skal vi se, takt 8, 9, 10, niende takt mener jeg. Her dukker det opp en velkjent utfordring. Når man noterer med utgangspunkt i en midi-fil, blir ofte notebildet krydret med korte pauser, sånn som den her. Det skyldes at noten ofte fraseres eller utføres kortere enn faktisk notert. Og i midi-filer som vi har importert, så er jo notene sånn som de skal framføres, ikke sånn som de skal noteres. Så notasjonen er således riktig i forhold til hva som faktisk spilles i midi-filer, men vi pleier å forenkle notasjonen slik at den blir enklere å lese.
Det er altså forskjell på noten og det vi faktisk spiller, eller omvendt, det som er spilt og det vi vil notere. Og så overlater vi heller til musikeren å velge hvordan notene skal utføres. Så, vi vil endre på det her, slik at vi dropper den pausen. Vi velger noten, og så endrer vi noteverdi til fjerdedel med 5-tasten. Vi har det samme i korstemmen i takt 9 her også. Sånn. Vi forlenger noteverdiene her for å unngå 16-delspausen, og også at notene i en akkord skal ha samme noteverdi. Da blir notebildet litt forenklet. Så jeg velger første tone, og så endrer jeg noteverdi til fjerdedel med 5-tasten, og velger den siste noten i takten, og endrer noteverdi til åttendel med 4-tasten. Sånn. Mye enklere å lese enn sånn som det var. La oss nå se på trommesettet. Går til starten med home-tasten, og blar litt ned her. Jeg kunne godt tenke meg å bruke fjerdedeler her for stortromma. Så jeg velger første note for stortromma, og endrer noteverdi til fjerdedel med 5-tasten. Det som imidlertid skjer da, det er at noten som lå på tredje pulsslag forsvinner. Så la oss prøve å skrive inn en ny note der. Vi trykker på escape-tasten, sånn at ingen objekter er valgt før vi begynner å skrive inn. Aktiverer skrivemodus med N-tasten. Velger noteverdi fjerdedel med 5-tasten. Åpne trommepaletten og drar ei stortromme til tredje slag i takten. Jeg får imidlertid ikke til å plassere en tone på tredje slag, og jeg vet jammen ikke hvorfor. Det er nemlig sånn at når du skal jobbe med redigere trommesettnoter, så bør du vurdere om du skal beholde det slik som det er. Og hvis du ikke skal det, skal du da korrigere eller skrive på nytt. Her finnes det ikke noe sånn fasitsvar eller generelt svar, da det vil avhenge av situasjonen. Det er ofte arbeidsomt og komplisert å redigere trommenoter i MuseScore. Og det skyldes at det er litt vanskelig å forstå logikken, eller hvilke konsekvenser en justering får. Små justeringer kan ofte gå greit, men ofte så blir det veldig uventet resultater, og det er rett og slett enklere å heller slette det som er der, og skrive inn på nytt. Det her er ting du vil bygge erfaring og kunnskap om etter hvert som du jobber med sånne ting. I det tilfellet her så ville jeg beholdt notene hvis de er greie, og hvis jeg må gjøre om på dem, så vil jeg ofte skrive inn nye ting i stedet for å endre på dem. Trykk nå gjentatte gang på Ctrl-Z for å angre, slik at du går tilbake til utgangspunktet før vi begynte å fikle med slagverkrytmen. Så for eksempel i tredje takt her, så skal det være triolbreak, eller en triolrytme. Så det jeg gjør her, det er at jeg avslutter innskrivingsmodus med escape-tasten 2 ganger, slik at ingen objekter er valgt. Jeg beholder hi-haten og stortromma og sletter resten. Kaster alle de notene her. Den og buen også. Og den buen også. Sånn. Og så velger jeg hi-hat-noten på tredje slag og endrer noteverdi til halvnote med 6-tasten. Så velger jeg stortromnoten og endre noteverdi til halvnote med 6-tasten her også. Kanskje må du trykke 2 ganger, eller flere ganger på 6-tasten for at det skal bli en halvtone. Går til noter, velger noteoppdeling og triol. Sånn. Så åpner jeg trompaletten og setter inn en skarptromme på andre og tredje triol. Så avslutter jeg innsettinga med escape-tasten. Sånn, nå ble det riktig. Kanskje opplever du at den legger til noen småpauser og sånn, da bare velger du dem og sletter dem. I stedet for å redigere neste takt her nå, og breaket som skal være i takt 8, så kopierer jeg takt 3 og 4. Unnskyld, 2 og 3.
Da klikker jeg takt 2, hold ned skift-tasten, klikker i tredje takt. Og så legger jeg det på utklippstavla med Ctrl-C, og så klikker jeg i fjerde takt og limer inn med Ctrl-V. Da blir fjerde, og som vi ser her, femte takt riktig. Gjør det samme også i, hvordan takt blir det? De to neste. Klikke der, og lime inn med Ctrl-V. Som vi ser her, så legger MuseScore til noe ekstra noter her. Det kommer en ekstra stortommenote her. Jeg velger den, sletter den, sletter også den pausen, og gjør det samme her i takten der. Velger noten, pausen, og sletter det. Så selv om jeg kopierer, så hender det at ting blir litt ulikt, og man må rydde litt. Husk på det når du jobber med å korrigere slagnotasjon. Etter å ha jobbet litt med det og fått litt følelse med hvordan MuseScore fungerer, så bør du være nøye med å vurdere, skal du korrigere, eller skal du skrive på nytt? Og ofte så lønner det seg å skrive nytt, faktisk. La oss se på siste side for slagarket. Vi går til siste side med N-tasten. Her er det noen crash-symboler i de to siste taktene. Vi dropper denne overbindingen, så vi velger den, og kaster med delete-tasten. Velger buen og sletter den også. Og samme i siste takt.